god ettermiddag. Her en kort oppsummering av lokalnyhetene fra Folkebladet i dag. Senja tingrett har dømt en 22-åring til 21 dagers fengsel og en bot på 57 000 kroner for å ha kjørt bil i fylla. Det hjelper lite at den unge mannen forklarte at han ikke husket hvordan han kom seg hjem, men at han kom til seg selv senere på natta, og så at bilen hans da stod i grøfta på nedsiden av veien. Sørreisa-ordfører Paul Dahlø har møtt stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet Martin Henriksen om forsvarets fremtidige struktur. Dahlø er fornøyd med møtet, men sier at det blir en langvarig prosess om forsvarets fremtidige struktur og tilstedeværelse i Midt-Troms. Han sier det at man må kjempe for å videreføre strukturen som blir satt i langtidsplanen fra 2012, noe han mener vi ikke klarer uten politiske kontakter i Stortinget. 5812 elever har fått tilbud om skoleplass ved andre opptaket til videregående skole i Troms, noe som er 145 personer færre enn ved andre opptaket i fjor. Fylkesråd for utdanning Roar Soli sier han er tilfreds med at bortimot alle i ungdomsskolens avgangskull velger videreutdanning, og at 90% av søkerne nå har fått innvilget det de prioriterte først innenfor deres annonserte tilbud. Onsdag var det europeiske matmarkedet på plass under Finsens fest. I det flotte sommerværet strømmet folk til for å se hva de hadde å by på. Traditional Market, som det heter, har sin opprinnelse i England, men består i dag av handelsfolk fra land som Frankrike, Belgia, Italia, Spania, Nederland og Polen. Markedet er på plass i Storgata fra i dag og frem til lørdag. Det var kort fortalt dagens lokale nyheter. Vi håper du får en fortsatt fin kveld, og takk for at du så på. Vi ses i morgen.